ved hver motorstans, ved hvert slep til en trygg havn, i hvert søk vi deltar i. Ja, vi kommer ombord, får det lugnt for deg. I redningsselskapet møter vi takknemlighet hver eneste dag. Vi møter takknemlighet i form av gledestårer, og når sorgen er alt oppslukende. Men hva er redningsselskapet takknemlige for? Vi er takknemlige for alle våre frivillige som gir av sin tid for å hjelpe andre. Jeg er hos deg om 10 minutter. Vi er takknemlige for våre bidragsytere som sørger for at skøytene kan rykke ut. For at mannskapene får treningen som gjør dem i stand til å handle raskt og riktig når sekundene teller. Siden 1891 har mennesker, gjennom tid og penger, vært livsgrunnlaget som gjør at vi kan være der når noen trenger oss. Med din hjelp kan vi være der i framtiden også.